TV 2 er veldig på de norske duellene. Hvor sannsynlig det med tre norske på podiet til Glavatur? Det vel ikke helt sannsynlig, men... Nei, det blir vanskelig, tror jeg. Så jeg håper det blir ordentlig sykkeløp, og som sagt, det mange, mange ambisjøse pro-kontinentallag. En del ryttere der som har vunnet store løp, fra Sojasund med Jonathan Hiver og Chiolek og... Så. Så det sånn, på papirene, du kan vinne Milan Sanremo, kan du vinne Glavatur, liksom. Så det kommer nok til å kjøre for å vinne også. Når de ser at det så prestigefullt for en Båson Hagen og Kristoff, som er Norag, som har blitt store navn i internasjonal sykkel. Mm. Det veldig prestigiøst for dem å slå dem på hjemmebane. Mm. Så jeg tror det blir ikke enkelt. Så det ikke bare å stå og se... Og si her at ja, Lars Petter blir en og Alex to, eller kanskje nei, Edvald blir en og Lars Petter to. Jeg tror ikke det blir så enkelt. Mm. Hvis vi snakker om de store norske duellene, blir det først og fremst Edvald og Kristoff i spurten, eller blir det også Lars Petter mot Edvald i sammenlaget? Jeg tror begge to. Det kommer mange sterke spurtere. Du ser på oppsett av lagene at folk har forberedt seg. De ser Blanco, de ser Sky og mange andre lag. Så det blir skikkelig fine spurduell. Og der blir det allerede Edvald mot Alex. Og så kommer vi til Lillehammer. Og så blir det Lars Petter mot Edvald. Og kanskje Alex med. Når han er veldig god, vi får se hvordan Alex har i form. Han kjører vel på søndag rundt om kvelden. Så... Nei, det blir uhyre spennende, og så blir det vel en hel rekke ryttere som ønsker å være med på leken. Hvordan vurderer du det som er bak Lars Petter, Edvald og Kristoff, altså lagene de kommer hit med? Hvem ser sterkest ut av dem? Jeg tror vi må kunne vurdere en type Tosport Flandern, som vi så var veldig bra i Lillehammer i fjor. De sitter med Sojasund, som jeg sa, med Hiver, som har vunnet vel etapp i Murcia eller sånne ting på Pro-tour-nivå. MTN, som får mye publisitet når de vinner løp, så med det folkene de har med. Mange gode lag. Accent Jobb kanskje litt mindre. Men sikkert Kajaro Ural har vi sett veldig bra i norske ritt i fjor, så bra oppover og med offensiv og sånne ting. Så det blir, ja, som sagt, det blir et ordentlig sykkeløp. Det blir ikke sånn låst som i fjor, tror jeg. Så. Og ser du på laget til Lars Petter også, er jo der er jo de største navnene, hva tror du om? Ja, både i spurten Theo Boss, Graham Brown, så oppover med Mollema, og klassiske ryttere med Marco Bohm, det er et stjernelag som kommer. Renshaw som opptrykker. Ja, så jeg vet ikke om han er restituer, for han veltet jo også i Tyrkia. Så, men når det laget setter seg 110% bak Edvald, så blir det en fin kamp bak Lars Petter. Det skal jo laget da. Ja, jeg synes... Det er bra uansett. Ja, det er jo bra uansett, men jeg tror de har ikke de store navnene som Blanco har med. Så jeg tror de ligger mer på nivå som en Katusha, en del hjelperuttere. Gode ruttere, det er ikke det. Lykrov, Tirnan Lok, Eisel, rutinert og sånne ting. Så det kommer nok til å være med til å styre løpet, men det blir ikke så enkelt som i fjor. Hvordan skal de beste norske lagene angripe det her? Dere vil jo være med å lage fest der også. Ja, helt klart. Altså, i fjor var det egentlig ganske enkelt for oss å komme med i ufarlige brutt. Jeg tror nå at raskere kommer til å oppstå brutt hvor det er pro-kontinentale ruttere med. Så jeg tror at pro-tour-lagene må komme til å kjøre hardere enn de har gjort i fjor. Uansett, hvis ett pro-tour-lag bestemmer at det blir samlet, så blir det samlet. Spesielt på etappen i Sarpsborg og etappen i Drammen. Etappen fra Kongsberg til Skien er litt hardere, sånn at et lag må kjøre der, så der kommer kanskje taktikken litt mer inn. Altså, ja, det er for hardt, vi kjører ikke, hvis ikke dere kjører, så nei, vi kjører ikke heller. Der kan det være taktisk, og det kan være en etappe for folk som oss, vet du, som går i et brudd med 5-6 stykk, kanskje er med fra Saxo Bank eller sånne ting, som kjører ganske lengt. Så det har en bakkespurt i Skien rett før du kommer i Skien på Gjertruggen, og det er som regel hvis du må kjøre gjennom hele dalen fra Notodden ned, og du må dra på feltet, så mister du ruttere der, og så er det hvem som skal kjøre da. Jeg tror det blir en av de mest taktiske etapper som spesielt vi kommer til å prøve å få maks ut.
Hva forventer dere? Altså, dere går for en etappeseier? Nei, vi går for... Eller en trøye underveis? Vi kommer til å gå for alt som inne i våre muligheter. Så hvis vi har muligheter å ta en trøye, så skal vi ikke la det ligge. Vi har satt sammen laget, så håper at både bygge og skjerping er litt med i avslutningen. Vi har sterke ryttere som kan kjøre i brutt, type Borgers, Martin Olsen. Vi har Breen. Og så har vi Remme da, som er i veldig bra form, som jeg håper kan sitte med de 10 beste i Lillehammer-etappen og Hønefoss-etappen, og laget kommer til å dreie seg rundt det også, på de etappene. Vi kommer til å ha klare planer for hver dag med flere scenarier, så vi skal kjøre løp som vi gjør. Vi kommer ikke til å se på Blank og Sky og sånne ting. Vi må bare tenke på oss selv og prøve å komme med i brutt, prøve å sitte med de 10 beste med over bakketoppene, sånne ting, passe på det og det og det. Prøve å lese taktikken, og jeg synes at vi har laget som starter i Glava Tour i år er mye sterkere enn vi startet i fjor. Så vi har tilpasset godt nå i forkant. En del folk med bra overskudd, bra form. Så jeg må si, jeg gleder meg mye mer enn i fjor. Da gikk vi litt til Glava Tour mot Sky og mot de og dette, og visste at formen kanskje ikke var helt. Breen var ikke med, så vi manglet en del folk. Nå har vi 8 ryttere som er friske og raske og har 110% bra innstilling, så jeg tror vi kommer til å kjøre et bra Glava-tour. Hvis du ser på laget deres, så er det kanskje ikke så mange overraskelser i uttaket, eller med uttaket, men det kan ikke ha vært så lett å ta ut heller, for nå har du hatt mange ryttere som har kjørt bra, så du måtte velge dine menn, men det kan ikke bare ha vært enkelt heller. Nei, det har vært en veldig vanskelig vurdering. Vi dro inn Stig i det, og så har jeg kollega i Svein Erik, som har gjort en del løp, så vi har aldri så nøye vurdert hver enkelt som vi har gjort i år, fordi vi synes at alle fortjener å kjøre, så for min del kunne det gått å være 13-mannslag, det hadde vært det enkleste. Men våre ryttere har såpass prøvet, de skjønner at det er bra vurdert, at den sammensetningen kommer til å være det beste for laget, og at det er mange flere løp i sesongen. Helt klart, for norske ryttere er det surt å ikke kunne delta, men sånn er regelverket, det er bare 8 stykk, og det er vi som må ta den kjedelige avgjørelsen. Mange takk. Bare hyggelig.